PlayStation hadden den vast. Nå snakker vi. Godt sett opp her. Vi har trykket en på alle sammen. Begge to. Begge to går på vidtrykket en. Satt ikke en på begge to, ass. Oh, en whip parry. Punch on the grab. Jeg tror han skal ha en liten axe kick der, men den feilet. Det ble en whip punish. Oh, wake up parry. Lager statement allerede at det er han villig til å gjøre det. Helt ut litt damage. Åh, det var et command grab forsøk, ass. De skill 2 på Colleen også. Det er full pressure. Åh! Veldig bra reversal, ass. Ha fortsatt hjørnet, ass. Åh! Ah! Da kommer jeg noe seg ut av hjørnet, ass. Det er nice. Åh, nå får han det tilbake igjen også. Og da vet jeg at det er jo den som er i hjørnet som taper. Se, nå er det jo Colleen som taper. Han var i hjørnet, ikke sant? Som taper når det er i hjørnet. Så enkelt er det. Det er faktisk ganske lett, ass. Bare få han inn i hjørnet, og så vinner han. Vi ser hvem som kommer først i hjørnet nå, ikke sant? Og fra det punktet så vet vi hvem som vinner, ass. Ja. Begge de karakterene, alle karakterene er samme karakter. Ja, i Street Fighter 5, ass, bare hjørnet seg selv. Fin liten crush counter. Det hender den bytter posisjonen hvordan den gjør noe, så. Ja, det er jo om å ikke være der, så. Det er, nå tapper Sepp her, ikke sant? Ja. Sepp er det hjørnet. Ja. Det er ikke vanskelig igjen, så. Åh, command grab på slutten her, ass. Den er viskel 2 til Colleen, den ser jeg aldri, så det er heller det jeg reagerer på den. Så, hvem er det som heller bruker den? Ja. Jo, nå er vi punish med en V-skill. Se! Fin liten kombo. Auto-kombo, jeg skal fise. Oi! Åh, crushen din, Alki. Åh! Litt punishen sin, ass. Inn i super. Dette er farlig, ass, fra stun pressure rett etterpå også. Grab, for eksempel. Oi! Kom seg ut! Åh, balls i DP på minus frames. Sweep smart igjen. Åh, der tenker jeg. Han skulle ha sweep activate, ass. Men jeg fikk hit i stedet for da gikk det. Colleen wins. En 0 til Andrew, da. Så... Farlig. Tagging inn på gang, eller? Det gikk fort. Ja, det gikk ganske fort, ass. Er det gutta vet at du skal trykke på A, eller? Nei, det er. Ok, vi bare tenker. Vi tenker faktisk på matchupen. Ja, det er ikke så dumt. Det. Nei, det er ikke dumt, altså. Men kunne de ha byttet en V-trigger eller noe annet? Ja, kunne de faktisk... Jeg vet ikke hva Seth skulle ha byttet til, eventuelt. Colleen ser valgene mitt har gått under etter ikke 2 år som helst. Er det lov å bytte når du har vunnet? Nei, ikke når du vinner. Ikke i standard, ja. Så er det ikke lov å være det. Her hører vi hype kommet fra en av de andre matchene. Oi, oi, oi! Han ble bare vist i en grandpa der, da. Crush counter meet igjen. Åh, han var i hjørnet også, ikke sant? Så var han litt sånn... Android spiller bra nå, så han begynner å føle seg selv også. Det hjelper meg. Å nei! Fin liten punish combo. Å, her er mye heavy kick ut og går, ass. Fischer for crush. Nei, nei. Er det punish? Nei! Å, den har faktisk en punish. Oi, oi, oi! Det var command grab setet du sitt, ass. Åh, fin liten kombo. Oi, GG's, Android tar ganske clean, ass. Det var litt ensidig. Det var litt ensidig til Colleen og Android der. Det ser clean ut nå når han kommer, ass. Men Android, han har spilt i mange år. Han har spilt ganske lenge. Så jeg vet, så han lenge før Street Fighter 5 også. Ja, så... Du må ikke spørre meg om loren til alle sånne personer, nei, så godt skjønner jeg ikke. Men da jeg var på Headstomper i 18, da var Android med. Ah, ikke sant? Og
Men da, da deltok han både I Tekken og I Street Fighter, tror jeg. Ja, ah, litt av multitalent. En multitalent, ja. Nei, men det holder det. Ydmyk gutten også. Det jo godt å høre.